Vi har den gode kontrollen, og det er Fond byggemappen som gjør at vi har kontroll ut på byggeplassen. Det er enhver tid, egentlig. Det er et fantastisk verktøy å bruke, for vår del i hvert fall. Det er kjempegodt verktøy for oss i hverdagen, og for eventuelt ettermarked hvis det skulle komme noen saker fra kundene da. Men det er også en kjempestor verdi for effektiv samhandling. Det å raskt kunne logge hva det er vi ser eller gjør ute på byggeplasser som hjelper oss.